Men det har kommet til det punktet hvor vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Og jeg har lyst til å snakke om noe som skjedde for ikke bare en time siden. Du har veldig lys stemme da, Steinar. Ja, jeg har det, for jeg er så ivrig. Ja. Og jeg har lyst til å snakke om da vi tenkte vi skulle gå bort til kantina for å kjøpe oss et lite måltid med lunsj. Tør du å si det? Ja, det tør jeg å si. Fordi vi har mye å gjøre med P3 Sessions-turneen som begynner neste uke. Ja. Så tenker vi, får bare løpe bort og kjøpe noe lunsj og så gå tilbake til plassen vår og spise en baguette, for eksempel. Men det som er noen ganger er at det arrangeres sånne felleslunsjer for noen avdelinger her i NRK, for eksempel teknologiavdelingen, ikke sant? Ja. Og de skal feire at da en har gått av, eller en har gått bort. Kommer ny teknologi, kanskje? Eller? Ja, for eksempel. Ja. Og da bestiller de teknologi har gått bort. Ja, begynn med ny teknologi da. Ja. Digitalt. Når man gikk over for eksempel fra svart-hvitt-TV til fargefjernsyn. Perfekt anledning for sånt. Ikke sant? Ja. Da feirer teknologiavdelingen, nå går vi over farge-TV. Og da bestiller de litt mat sånn, til avdelingen sin, og så spiser de. Men når de er ferdige med å spise lunsj, så kan det stå rester. Og i dag sto det rester der! Og det som man må få lov å skyte når det gjelder det, er at da er maten allerede betalt for. Ikke sant? Men de har ikke spist opp alt. Nei! Derfor så er det up for grabs. Og det som var litt spesielt i dag, var at de hadde bestilt bare karbonadesmørbrød. Det betyr at det må være teknologiavdelingen, for de er så feite og rare. Og er det noe vi i Radioresepsjonen elsker, så er det jo karbonadesmørbrød. Ja. Vi er jo litt teknologene, vi jo. Ja. Og vi tok da et brett fullt med karbonadesmørbrød, og nå er jeg litt vondt i magen. Jeg fikk i meg 2,5. Det gjorde du også, Tore. Bjørte orka bare 2. Ja. Men det var veldig godt. Ja, veldig godt. Har dere noe annet som har skjedd i løpet av de siste 24 timene, bortsett fra dette? Ikke som kan slå dette, nei. Nei, for dette må jo toppe. Ja, dette er rett og slett det beste som har skjedd oss. Jeg så TV-programmet om 2 knarkere som klarte å komme seg ut av narkohelvete i går. Kjempebra, Tore. Fortsett med det.